Jeg har et litt interessant konsept som kalt videoaktiviteter. Og det går rett og slett ut på å tenke nytt om hvordan man produserer video som, som lærer. Ofte så kan man falle for fristelsen og lage video om det man kan. Altså at du skal formidle det som pensum eller det som lærestoffet i en viss bolk til studenter eller elever. Og det jo på en måte fint. Det. Men det god investering tidsmessig å gjøre det? Jeg har god erfaring med å gjøre en analyse av kompleksiteten og vanskeligheten av lærestoff, eller av pensum om du vil. Og så bestemme seg for at skoen trykker på akkurat det eller det eller det feltet, og så lage video på de delene som faktisk det gir mening å lage video på. Det punkt nummer en. Og punkt nummer to hva slags form man bruker for å lage video. Hvis man i stedet for å lage en video der du skal formidle alt du kan om det tema du har vært ut, heller tenker at man lager en liten teaser eller en liten sentral bit av det, og så legger man opp til aktiviteter i forkant og underveis og i etterkant, da har vi det vi kan kalle videoaktiviteter. Noe som skjer i forkant kan være for eksempel å se på en eller annen ressurs som var gjort forrige gang, eller noe som skal være input før du ser filmen. Det kan hende at den aktiviteten tar 3 minutter, eller det kan hende at det tar 2 timer. Men det å ha med seg noe inn når du jobber med videoen kan være en god idé. Mens du ser på en video, så kan man også legge opp til aktiviteter. For eksempel eksplisitt be den som ser på om å ta notater underveis. Kanskje de skal aktivt trykke på pauseknappen og skrive noen definisjoner når de ordene som dukker opp skal defineres. Og dette grep som gjør at den som ser videoen blir mer aktiv, følger mer med, for jobb med stoffet aktivt, heller enn bare å lytte passivt på det som blir tatt opp. Og etter filmen så kan man for eksempel løse en oppgave, eller lage et sammendrag, og så videre. Denne måten å lage video på, eller ikke bare video, men totalpakken av videoaktiviteter og selve videoen, det kan man si at omtales som tre faser med previewing, det som skjer i forkant av at du ser på, while viewing, det som skjer underveis mens du ser på, og post viewing, det som skjer etter at du har sett. Og noen forslag til aktiviteter av previewing er forbered deg, kjør en idémyldring, løs en oppgave. Det kan være andre ting også. While viewing kan være å fylle ut et aktivitetsark som læreren har lagd, som skal svare på spørsmål underveis etter hvert som du ser at «Oi, nå kom svaret», eller «Nå har jeg grunnlag for å svare». Samle argumenter for eller mot en problemstilling. Identifisere gode sitater som er tatt opp. Søk etter noe på web mens du ser filmen, men da gjerne trykk på pause samtidig. Finn sammenhenger, finn årsakvirkning og så videre, eller skriv forklaringer og så videre og så videre. Og post-viewing-aktiviteter kan være å lage et sammendrag som tekst, diskutere innholdet med en læringspartner, eller lage et tankekart eller andre ting. Det som jeg har som refleksjonsspørsmål til en lærer er, hvis man tenker på den måten her, hva skjer da med lengden til videoene som læreren har? Går de ned? Ja, høyst sannsynlig gjør de det. Altså, totalmengden av videoproduksjon går ned, fordi at du tar en del av det du ellers skulle ha lagd som video, og gjør om til aktiviteter som aktiviserer studenten eller eleven. Og videre, hva er mest lærerikt? Er det mest lærerikt å se en lang video der læreren forteller alt? Eller en rekke, kanskje med 10 videoer på 5 minutter, læreren forteller alt? Eller er det mest gunstig å se en kort video eller noen korte videoer og ha noen læringsaktiviteter før, underveis og etter? Det er definitivt mer slitsomt for den som ser på og gjør den biten her. Men
men hva mest lærerikt? Det et spørsmål. Og så en annen ting, og det min erfaring. Det tidkrevende å lage videoer med videoaktiviteter? Og svaret nei. Man sparer masse tid på det. Når man kommer I tankesettet, så det veldig effektivt. Så det kan være en lavterskel måte faktisk å skape og maksimere læringsutbytte. Og det jeg gjør I praksis at jeg går inn I læringsplattformen når jeg har laget videoen, og så etablerer jeg et notat med før, mens og etter, og selve videoen, og I tillegg skriver en kontekst. Hva handler videoen om? Hva lang den? Og så hvordan skal du jobbe med det her underveis? Og selvfølgelig så trenger man ikke ha alle fasene før, mens og etter. Man kan ha bare en av de, eller to, eller alle sammen.